fortsätta vara inne, fortsätt då. Fy fan. Fan, det blir så kaldt som dette. Jeg har ikke stått i regn engang. Nå roer det seg litt, eller hvis da. Faen til vær, ass. Uff. Skal jeg hjem på sofaen nå? Nå faen er det så mye jeg kunne gjort. Nei, takk faen. Når man er ferdig, så blir det bra vær, vet du. Det er jo flott, altså.